folkens, nå ser vi Håvard har fått jakken ut på rullebanen. Tar av hvert øyeblikk. Håvard har jeg jo snakket om tidligere I dag, men kan jo ikke enten gjenta at han jo en blodfan av flyging, flymaskiner og veldig teknisk oppegående mann. Fløy seilfly når han var 15 år og hadde flysertifikat når han var 26. Og han har flytt mange forskjellige flytyper, blant annet flere vi har sett her I dag. Super Decathlon og Saab Safir, Boeing Stearman og så diverse. Nå tar han av med sin Jack 50, det jo et enseters akrobatikk. Det en flytype som er bygd for veldig hissige akrobatikk. Tåler veldig mye. Og det jo en russisk design, jeg mener de bygd I Ukraina faktisk. Og så litt spesielt med de flyene her at de ble bygd på en sånn måte at de fløy de bare I 50-60 timer, og så skrådde de bygde altså flyene så fort. Når jeg ser lydbildet jo veldig bra på det. Det jo en 7-cylindret stjernemotor som står I den. Og toppfarten på dette flyet her 470 km/t, så det kommer godt an på det. Og dette flyet kan ta av på så lite som 125 meter. Uten motvind, så det tar av på en veldig kort distanse. Flyet var jo I utgangspunktet bygd for å trene jagerflypiloter I Sovjet og I det landet borti her. Og hvis dere da legger merke til en liten detalj på flyet, at når dere ser hjulene som han har trekt inn, de ikke helt inne. Halva hjulet stikker ut under vinger. Og grunnen til det at det var dessverre ganske vanlig at en flyelever de glemte å ta ut hjulene før de skulle lande. Så dette flyet da tåler å lande med hjulene inne. Det ødelegger propellen, men hjulene tar av for støyten, så det bedre til å bytte propell, og så kan flyes igjen med en gang. Ser Håvard, han trekker veldig hardt. Dette flyet der tåler jo inntil 9G, for de som vet hva det Det jo en måling på hvor mye krefter du får på kroppen når du gjør harde manøvrer med en flymaskin.
fantastiske hestekrefter på en 7-sylindret radialmotor. Da klarer du å gjennomføre en omvisning, ikke en omvisning, men oppvisning på denne måten her. Med Håvard bak spakene så synes jeg han gjør en veldig god oppvisning. Siste forbiflygning, fotopress. Han klarer ikke å stoppe, vet du. Han koser seg nok nå. Endelig er det flyttet opp med masse folk. Farten er nett på isen nå. Holder veldig godt ned i dag. Der var Håvard på bakken. Kanonbra oppvisning. Applaus til Håvard. Dette her er mer show og galle. Nå kjører han med ryggsystem på bakken, så ut som han står i full fyrerute når det er riktig. Vi har kjørt den ut, for det er jo der siden.